Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til en splitter ny episode av Carl... Oi. Hola, what? Det var kjempebra start. Kjempebra start på dagens episode. Tydeligvis hvis du blir treffig mens du er i quicksand, i kvikksanda, så kan du ikke hoppe. Så kan du ikke komme opp igjen. Du kan ikke hoppe. Fant jeg ut nå. Det husker jeg ikke om jeg har finnet ut før. Men da fant vi ut sammen. Det er kjempefint. Det er så fint. Nå har jeg satt i hvert fall tre øyeblikk i den scenen her, hvor jeg har dritet meg litt ut. Og det er liksom... Er det et spill jeg ikke burde drite meg ut i, så er det dette her. Så litt trist er det. Det knuser sjelen min litt, men det er... Jeg får bare leve med det. Tails, nå dytter du feil. Dytter du på feil vei? Så lenge Tails driter seg ut mer enn oss, så er det jo på en måte greit. Men nå er vi også her i... I Sandopolis... Sandopolis Zone. Som er hjemsøkt av masse spøkelser. Skumle spøkelser. Sånn. Og så må man trykke på de her bryterne. Bare trykker de ned, så... no more spøkelser. Men det er noe hemmelig her borte. Jeg er rimelig sikker på. Der! Hallois! Hvis jeg nå klarer å lure meg opp... Åh! Jeg mener at det var det. Åh, shit! Hvis jeg klarer å liksom bare smyge meg opp... Nei, det var ikke der. Men en av dem har en sånn her superring. Så det har vi lyst på. For da kan vi bare kjøre i gang med Hypersonic med en gang. Og Hypersonic er jo selve meningen med livet. Ellers så driter vi det. Men da, vent da. Nå husker jeg det. Nå husker jeg hva som var greia. Oi. Kanskje ikke jeg kommer dit jeg ville. Å, vent. Ja, dit. Takk. Den vil jeg ha. Sånn. Men. Dette her var det... Ja. Samme kan det være. Jeg gidder ikke å ta den nå. Jeg vil finne Superringen. Kjærestasje, hvor er Superringen, liksom? Der, tenker jeg. Hvis du går ned der, mener jeg husker. Nei, det var riktig vei. Ja, men da går vi riktig vei. Whatever. Men i dag så tenkte jeg kunne snakke om en ting som er litt sånn oppfølger til det... Oppfølger? Jeg følger opp det som jeg snakket litt om i episode 4, altså for noen episoder siden. Om ting som irriterer meg. Fordi jeg fikk jo... Jeg sa jo i episoden at jeg var veldig spent på kommentarfeltet på denne episoden. Og det hadde jeg all grunn til, for det var et veldig fargerikt kommentarfelt på denne episoden. Jeg fikk høre så mye ting som irriterte dere. Og mye av det kjente jeg meg igjen i. Noe av det var litt stygt og litt slemt, så det måtte jeg slette. Sånn type ting som gikk utover privatpersoner og sånn. Så det hender at jeg sletter kommentarer hvis folk er slemme mot hverandre. En ting er å være slemme mot meg, men å være slemme mot andre folk og hverandre og sånn, det er ikke så veldig bra. Så det prøver jeg å holde til et minimum i kommentarfeltet mitt. Fordi jeg vil ikke at folk skal bli lei seg eller såret av å være på mine videoer. Det er ikke noe hyggelig. Men i hvert fall, så kom det mye spennende, og jeg tenkte jeg skulle ta anledningen i dag til å lese opp noen av kommentarene som jeg så på som kanskje de mest minneverdige kommentarene på denne episoden. Så det skal vi gjøre, i hvert fall hvis jeg klarer å følge med lenge nok på noe annet enn spillet til å lese opp de kommentarene. Jeg har skrivet dine på forhånd. Jeg kan jo begynne med Kenneth Johansen. Han sier at svart sjokolade irriterer meg så forferdelig mye å bruke mye caps lock. Jeg er litt spent på hva det er med svart sjokolade som er så irriterende. Sånn fordi, er det sånn type irriterende som gir at du blir allergisk? At liksom huden din blir irritert av å spise svart sjokolade? Eller er det sånn at du ser svart sjokolade i butikken og bare tenker jeg skal drepe den sjokoladen, jeg vet ikke. Jeg vil gjerne vite litt hva du tenker. Hvorfor svart sjokolade er så irriterende? Jeg er enig i at kanskje ikke det nødvendigvis er så godt. Men irriterende, den var litt ny. Skal vi se. Oi, oh shit. Åh. Der rakk vi akkurat å slå på lyset. Passer bra. For de som lurer, de spøkelsene, hvis de blir store nok, så begynner de å angripe. What? Nei, seriøst. Nå er det mye rart som skjer, ass. Denne episoden her er Sonic 3 and Glitches. Den var morsom. Nå tenker jeg mange som satt hjemme og lo. Ja, nei, men... Det er, som sagt, det er ikke... Altså, siden dette her er to spill satt sammen til ett, så er det liksom... Enkelte ting er liksom ikke helt... ikke helt 100. Så det hender at det kommer noen glitcher og sånn. Så, ja, jeg vet ikke om det er en unnskyldning, det at det er to spill satt sammen til ett, men det er i hvert fall... Spillet er litt sånn, og det er litt synd. Men det er så bra ellers, så jeg synes ikke det er så forferdelig ille. Nå har vi 35 liv, så det går nok fint, liksom. Det går nok bra. Ordner jeg seg. Det tror jeg. Men vi kan ta noen flere kommentarer. Henrik Dahl.
Han sier folk som putter ting under genseren din irriterer meg masse. Og der også var det sånn. Der skulle jeg gjerne vite hva det de putter under genseren din. Men i hvert fall det var et kreativt svar, det synes jeg. Så hvis det et sånn dagligdags samfunnsproblem at folk putter ting under genseren din, så ikke det bra. Man skal helst velge selv, eventuelt hva man putter under genseren sin. Men ja, jeg kan jo ta noen som kanskje litt mer lett å kjenne seg igjen i. Etter at jeg kommer meg forbi her og slutter å være litt sånn stressa. Skal vi se. Oi. Jo, det en kommentar her fra... Oi. Å, dæven. Det var Ninja. Hvis ikke det var Ninja, så finnes jeg ingenting som er Ninja. Holy fuck. Sånn. Oi. Ja, nei. Som jeg skulle til å si. Johan Snissum. Han skriver... Ikke noe er verre enn den nye battery-reklamen. Lyden er skrudd alt for høyt. Og den tok jeg med fordi... Det er veldig mange, jeg vet ikke om det... Oi. Ah, jeg mistet vi hypersonik midlertidig. Nei, for jeg vet ikke om det bare er meg, eller om... det virker som veldig mange reklamer på internett er skrudd... Er skrudd mye høyere enn selve videoen. Altså at reklamen er sånn overveldende høye, mens videoen er ganske lav. Og det er ofte reklamene sin skyld, og ikke videoen sin skyld. Fordi det er jo sånne regler for hvor høyt det skal være volym på en video. Hvor høyt volym det skal være. Og reklamen er de som ikke følger den regelen. Og det er utrolig irriterende, så der er jeg veldig, veldig med. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, fordi liksom når du lager en reklamefilm, så burde du vite, hvor høyt den skal være. Og så virker det som det er nesten alle reklamefilmer. Og det fikk meg til å lure på om det bare er min PC som er ødelagt, holdt på å si, eller som er noe gærent med. Eller om det er flere som opplever det. Det vet jeg ikke. Men. Det samme kan det være, liksom. Om jeg bare passer på at jeg går riktig vei og sånn. Fordi nå har jeg surret meg litt i Sandopolis. Og så vil jeg få Hypersonic snart. Kan vi det? Jeg savner Hypersonic. Jeg har fortsatt ikke vært han i denne zonen her. Oi. Og der. Så store må de ikke bli. For da blir de skumle. Så det prøver vi å unngå. Whee! Bobbeskjoldet er egentlig ganske ordentlig noen ganger. Eller bobleskjoldet, som det kanskje burde hete. Skal vi se, oi. Da kan vi jo ta neste. Ole Andreas Egeland Rørvik. Han sier at det som irriterer meg, det er når folk sier sh-lyden på sh-lyden. For eksempel skylling. Og ja, jeg synes egentlig talefeil er veldig morsomt, det. Jeg synes det er dritgøy. Spesielt den der... Jeg klager ikke å si egg, så jeg sier G. Den synes jeg er rasende festlig. For å si som Bjørn. Det er rivruskende festlig. Jeg vet ikke om Bjørn sier det. Men ja. Det er... jeg synes det er gøy. Og Asbjørn Bekke. Nå snakker sånn som Asbjørn Bekke, og bare klager ikke å si egg, for du sier det blir sånn ulyd. Asbjørn Bekke. Det også er kjempegøy. Så jeg synes det er mange morsomme talefeiler. Det er vel heller kanskje noen dialekter som er litt vanskelig for meg å takle noen ganger. Jeg kommer ikke på noen eksempler, for jeg er så dårlig på liksom hvor dialekter kommer fra og sånn. Men det er enkelte. Enkelte dialekter kan jo være ganske grusomme å høre på. Det skal sies. Men ja, nei, jeg vet ikke om jeg deler frustrasjonen for talefeil. Jeg synes egentlig det er mer morsomt. Og det mener jeg ikke for å... Det sier jeg ikke for å liksom mobbe folk som har talefeil. Men av og til skal det være litt koselig. Men det skal sies at hvis du sier sånn skylling og skjole og sånn, så... Og i tillegg er en sånn dum person som snakker mye, så er det på en måte hele deg som irriterer, på en måte. Ja, nei, jeg vet ikke. Men bare en talefeil, det skal mer til for min del, for at jeg skal bli ordentlig irritert. Og der er det boss, og da gjør vi rett og slett bare sånn. For å banke livsskitt ut av den bossen så fort som overhodet mulig. Sånn, se her. Han rekker jo ikke å gjøre noe, vet du. Robotnik. Det er håpløst. Håpløst for deg, møkkaman. Og der kjører vi en moonwalk. Her ser vi nok en gang. Michael Jackson har vært inne og lagt inn moonwalk på Sonic. Han går riktig nok ikke baklengs, men det er nesten. Og da kommer vi da til neste verden, som er Lava Reef Zone. Som er en ganske kul verden. Dette var vel den første ørkenverden, den Sandopolis, som har vært i et Sonic-spill. Hvis ikke jeg tar helt feil. Og dette her er vel kanskje den første ordentlige lava-verden, hvis ikke du teller den fra Sonic 1. Men den er jo litt... Ja, det er for så vidt en lava-verden. Men ørkenverden er i hvert fall Sandopolis det eneste. Som jeg kommer på. Ikke eneste, men det første.
første som kom i et Sonic-spill. Det føler jeg meg ganske sikker på, hvis ikke jeg husker veldig feil nå. Men vi har flere kommentarer, vi. Vi kan jo begynne på en som litt sånn lang. Fra Alex Buff D94. Det irriterer meg når folk klager over at det ikke kommer nok videoer fra en YouTuber. Det er tross alt gratis underholdning, og det er utrolig, utrolig unødvendig å klage på. Ja, jo, det er på en måte hyggelig for YouTuber at du sier det, fordi det er jo for så vidt det. Det er gratis underholdning, og det er liksom, mas er liksom både hyggelig og ikke hyggelig samtidig, fordi det er veldig hyggelig at folk vil se mer av en video, eller mer av en serie. Men hvis det blir veldig massete, så blir det også irriterende. Så det er liksom sånn dobbelt... Dobbelt opp, holdt på å si. Men jeg kan bli irritert. Altså, folk vet at jeg er ganske irritert over mer Minecraft, please. Fordi uansett om du sier det ironisk eller ikke, så er det ikke morsomt lenger. Men ja, mas kan være veldig irriterende generelt. Mas i livet, i verden. Folk som maser, det liker man ikke. Hvis ikke det er en veldig hyggelig type mas. Så for eksempel, nå er det lenge siden jeg har sett deg. Jeg er veldig glad i deg. Kan du ikke komme tilbake? Det er sånn koselig mas. Da blir man ikke sinna. Hvis ikke det er en person man bare virkelig misliker. Men da burde man egentlig ikke bli sinna der. Det er litt trist, egentlig. Hvis en person liker deg så godt, og så liker du dem ikke. Det er bare trist. Så nå ble alle lei seg, unnskyld. Oi. Hvis du lurer på hvorfor jeg tar de her så mye, så er det fordi du får så sinnssykt mye ringer av å ta de. Og mye ringer, det betyr jo mye hypersonikk. Så derfor så tar jeg disse her når de dukker opp. Ofte. Nei, nå rekker jeg ikke den. Shit. Eller, kan jeg? Nei, det gikk ikke. Det gikk ikke. Men nå gikk det. Og mens vi glir bortover bakken og er awesome, så tar vi et kommentar til. Den er også ganske lang, så jeg må prøve å liksom lese litt sånn i sidesynet. Fra Edfan13. Det som irriterer meg er at folk ikke kan godta andre sine meninger. Der er jeg for så vidt enig. Så fortsetter han med å skrive: la oss ta et eksempel at det er en som sier alt fra Arnold Schwarzenegger suger. Også disliker man kommentaren. Herregud, folk, selv om han ikke liker Arnold Schwarzenegger, er det ikke nødvendig å dislike kommentaren. Der er jeg ikke fullt så enig, fordi altså jeg er enig i at dislikes og dislike noe, det er bare tull, fordi det jeg snakket om før, men en dislike, det er jo bare negativ energi. Det er liksom, du kan ikke gjøre noe med en dislike. Altså, et voksent menneske ville sagt «Jeg liker ikke det du sa eller det du gjorde nå, fordi...» Og ville da forklart hva det er som er feil. Det gjør man ofte ikke på internett, og det er ofte problemet med internett. At folk bare liksom «Nei, fuck deg, dislike!» Og det får du ingenting ut av. Du kan ikke forbedre deg av å få en dislike. Så der er jeg enig. Men det at folk altså reagerer negativt når du sier alt av Arnold Schwarzenegger suger, det skjønner jeg ganske godt. Fordi hvis du hadde sagt «Jeg personlig er ikke så veldig fan av ting med Arnold Schwarzenegger», da er det greit, for da er det bare din mening. Men når du sier alt av Arnold Schwarzenegger suger, da prøver du å konstatere det som fakta, og da har folk full rett til å be deg om å fuck off, synes jeg. Så ja. Ikke si det sånn. Hvis det er noe du ikke liker, ikke si at det suger, si at du ikke liker det. Hvis ikke det er noe som objektivt suger, og det er veldig få ting som gjør det. Men nei, det finnes jo noen. Men ja, ikke vær sånn som sier at ting suger, fordi folk kommer bare til å mislike deg, og du ber om bråk, så ikke vær sånn. Det var litt sånn, jeg er både litt enig og litt uenig, som du kanskje hører i det du sa der. Men deg om det. Vi kan hoppe videre til To menn et spill, som mange av dere sikkert ser på YouTuben. Her er boss, skal vi se. Som også er ganske lett. Klarer jeg å ta den på én? Nei, jeg gjør ikke det nå. Eller? Jo da, det gikk akkurat. Jeg tok igjen de to på én runde. Her har vi en klo-ting, som vi bare kan... Oi! Han ville ikke... Det gikk rett gjennom. Men To menn et spill på YouTube, de sier... Oi, nå går det tregt her. De sier ikke det, men de sier «Det som irriterer oss er ting som irriterer dæven også!» Ja, jeg er fullstendig enig. Det er kloke ord fra To menn et spill. Og videre her så har vi Mr. Ziku, som sier «Folk som lager problemer ut av ingenting, og så kommer med en genial løsning på problemet de nettopp lagde». Det første jeg tenker på er lærere. Jeg vet ikke om det var det du sikta til, men lærere er jo eksperter på å gi deg problemer, og så hjelper de å løse de. Og det er for så vidt jobben til en lærer, så det er på en måte forståelig at det er det de gjør. Men det er noe så.
Og der sier faktisk klokka mi at vi ferdig. Og det passer bra, for vi nettopp ferdig med Act 1 av Lava Reef. Så da betyr det, mine damer og herrer, at vi fortsetter i neste episode. Der rakk jeg ikke å gå gjennom alle tingene som irriterer, men da kan vi ta med flere i neste episode. Hvis dere vil høre på det. Jeg vet ikke hva folk syns om at jeg leser opp kommentarer sånn i videoene, om folk liker det eller ikke. Men, dreit vi oss ut ganske tidlig. Men, ja. Det var i hvert fall veldig mange interessante kommentarer på denne episoden. Episode 4. Og noen som sagt litt slemme som jeg måtte ta bort. Men ja. Vi fortsetter i neste episode med Carl spiller Sonic 3 & Knuckles mer. Takk for meg, og ha det bra! Do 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 subscribe.